Alois, Mikael Uglen her. Og Jesper Dalland her. Vi skal ha krev påstanden. Og vi er basically brødre. Ja. Hvem er mest Casanova? Jeg håper du ga den til den nå. Ok, greit. Jeg har jo kjæreste da. Kjæreste? Ja. Vi må, ja, livet er langt da. Det er det. Ja, ok. Ja. Du har levd i flere år enn det, ja, det lille ordet var sammen, Lisa. Så. Ja. Hvem er den beste skuddfoten? Nei, det er litt vanskelig å komme under. Ja, det er det. Jeg føler Molde-kampen i fjor snakket vel litt for seg selv, så den skal du få. Den skal du få. Hvem er mest kokos på, i garderoben og på turer? Ja, enig der. Ja, altså, jeg føler begge mye fyr finner på mye kønt, ja, men jeg føler du har litt mer kokos i det. Ja, ja. Men det er bare positivt det, altså. Men, ja. Som regel. Som regel. Ja. Som regel. Hvem kunne glemt passet på flyplassen? Jeg vil si at du er klinkte. Du er faen med det største sure huet av alle. Du har kommet deg litt faktisk. Når du kommer på det der, så er du så trangsynt, ass. Er trangsynt? Ja. Ok, ja. Hvem er den beste kokken? Beste kokken? Ja. Jeg skal gi deg den. Takk. Da er du flink. Takk. Lager du mye god mat i sommer. Takk. Vi levde jo så oss sammen i koronatider, vi. Vi gjorde det. Lagde mye god mat og mye god soltimer på terrassen. Det var det også. Hvem er best på FIFA? Oi, vi har hatt noen kamper. Ja. Det er jevnt der, men jeg mener og mener at det er meg. Oi, ok. Ja. Okay, ja. Da har ikke jeg spilt hakket det nyeste FIFA. Ja. Jeg er ikke så glad i FIFA egentlig. Nei, samme gang. Det begynner å bli noen år siden vi har spilt, men jeg velger å påstå at da vi var begge på, ja, hadde spillet i hvert fall, så mener jeg at jeg var brillerende. Men jeg mener at sist vi spilte, det var på en landslagssamling for noen år siden, og da mener jeg slo det ganske klart, tenker jeg. Jeg kan ikke huske det, men jeg... Du har sikkert glemt det, ja, det er ikke så mye. Hvem er mest pudding med damene? Pudding? Altså mest kosete? Pusete. Ja, som viker litt lett og... viker litt lett. 100%. Ja. Den er klink, altså. Hvor mange år har du hatt av? Ja, det er min andre kjæreste. Ja, det er det jeg mener. Ja. Det er litt... På den måten så er det greit hvis vi måler de mange kjærester vi har hatt. Nei, vi måler de selvfølgelig ikke, men altså, du er litt pudder. Ja, det er du også. Egentlig kunne vi tatt begge to. Vi kunne egentlig kjørt sånn. Ja, ok da. Vi er begge litt pudder. Vi må ta litt tak, synes jeg. Ja, vi må det. Ja. Begge to. Ja. Hvem kunne brukt speedo på stranda? Hvorfor gir jeg den? Jeg tenkte litt på det. Jeg tror vi begge kunne funnet for det. Ja, det er litt det da. Jeg tror vi hadde ikledd en rød speedo i, ja, nede i Marbella, tror jeg. Så begge hadde vært fine i en sånn... Jeg tror absolutt vi kunne ta seg godt ut i en speedo. Det, kanskje hvis det åpner litt opp i sommer. Ja. Kanskje det er dags for speedoen da? Det er det absolutt. Dra fram den? Ja, det er klasse. Et test hjemme. Hvem er den beste sjåføren? Ja, nå må vi jo komme med påstand først. Ja, men vi kan jo bare diskutere den litt først. Ok, det gikk vi godt. Med gir, så er det 100% med. Hvis man kan kjøre automat, så er det med. Ja, den er fair. Ja. Men vi kan heller si at ingen av oss har faktisk lappen. Ja, det er litt sykt. Det er litt sykt. Og vi begge er 21. Ja, jeg mangler oppkjøringen. Han mangler litt mer, men vi er i sluttfasen, kan vi si. Skal vi si at begge har ikke grunnlag til å svare på det spørsmålet? Nei, ingen kan egentlig så... Se hva det er, da. Bli blankt. Ja, blankt. Blankt. Hvem slipper de verste fisene? Hvilke ideer var sånn? Det er bare tøft.
Ikke vinning. Ja, det greier ikke å diskutere igjen, faktisk. Ja, jeg legger vi faktisk bare det. Hvem er mest rotete? Den tar vi. Ja, den tar vi. Ja. Men det er ikke det for at jeg er så rotete, men det er mer for at du er så ryddig. Ja, eller... Ja, ryddig, ryddig. Leiligheten din er speilblank hver gang jeg kommer. Ja, det er liksom... Hvem kommer mest for sent? Ja, den må du faktisk gå og ta. Den kan jeg godt ta. Ja. Jeg er ikke alltid helt på tida. Nei. Det er meg nødt til å stå inne for. Ja. En av grunnene kan være bil. Hva sa du? Bil. Mangel på bil på ja, Oslo. Ja, det... Utfordrende. Ja. Ja. Hvem har de særeste rutinene før kamp? Jeg føler ingen, altså. Jeg har noe... Du er helt ærlig, så vet jeg ikke hva du gjør før kamp. Nei, ikke så veldig. Jeg har ikke så mange... Du tar jo alltid... Nei, jeg vet at du tar voks i håret, alltid. Mens jeg dusjer jo, alltid. Ja. Jeg har en rekkefølge på ting jeg må gjøre. Ja, det er det jo det. For det er det ikke jeg. Ja, men altså, den er ikke akkurat veldig sær. Det er liksom bare sånn at... Det og det må på da, og det og det må på da. Så at det bare stemmer litt. Ja, det er mega tvangstanker da, men det er ok. Ok, ja vel. Hvem har best klesstil? Vi har egentlig identisk smak når det kommer til kles. Så jeg føler at det blir feil å dele ut til deg en av oss. Shoutout retro. Shoutout retro, faktisk. Og så siste. Hvem bruker mest penger på unødvendige ting? Oh. Før så var det en klink. Ja, nei, før, ja. Ja, men i det siste. Jeg kan ta den nå. Ja. Men... Før så var det meg. Ja, men du har blitt voksen. Voksen og red? Nei, du har blitt voksen. Ok, nå, ja. Jeg tar den. Ja, du har blitt voksen. Ja. Så det, du har tatt steg, så det... Du skal... Jeg kan godt ta den for denne gangen. Ja. Ja, hvordan synes du det gikk da? Nei... Jeg hadde trodd på litt mer fyring blant ja. Oss. Kanskje ja, litt for vennlig, synes jeg. Ja. Og jeg synes du var overraskende snill med meg da. Ja, like måte. Ja.